Hallo alle sammen, velkommen tilbake til en helt ny video her på min kanal. I dag skal jeg ha en video som sikkert mange av dere har ventet på. Dette her er da en full face av mine favorittprodukter og min generelle vanligvis sminkerutine. Jeg har så utrolig mange gode produkter som jeg har lyst til å vise dere og som jeg bare elsker, så da tror jeg egentlig at vi bare kjører i gang. Dere må huske å legge en tommel opp, og så ja. Så det første jeg da bruker er Too Faced sin 3-in-1 Hangover Primer. Dette her er da en spray med sånn kokosnøttvann. Dette her er da både for primer og settingspray, og du kan ta så frisk opp ansiktet ditt utover dagen også. Og så går vi over med også en hangover primer. Dette her er den vanlige primer dems, kun for å få litt mer fuktighet i ansiktet. Og så for å få litt mer glød i ansiktet skal jeg bruke Becca sin Backlight Priming Filter, ja. Og så pleier jeg alltid å gå over på bryna med en gang, og da bruker jeg Anastasia sin Dip Pomade i fargen Dark Brown. Da er bryna på plass, og så pleier jeg bare snøyel å børste litt over det. Jeg tror dette er de første gangene jeg har fått faktisk bryna mine til på kamera. For å fikse litt opp i bryna, bare for å rette det litt ut og glisne opp, så bruker jeg Tarte sin Shape Tape i fargen Fair Beige. Denne er alt for lys for meg, men jeg synes at den dekker så utrolig bra, så jeg kommer til å bestille en til senere i litt mørkere. Nå skal vi da gå over til foundation, som er noe av det beste jeg vet, for jeg elsker foundations, og jeg har funnet meg min totalt absolutte favoritt, og det er da Born This Way av Too Faced. Jeg elsker Too Faced, ja. Dette her er da i fargen Sand, og jeg har en sånn veldig nøytral undertone. Jeg lever for denne foundationen her. Jeg synes at den er utrolig, utrolig, utrolig god. Nå skal vi ta og lysne litt opp, og da bruker jeg NARS sin concealer i Light 2 Vanilla. Nå skal jeg bare ta og gå litt over med sånn cream contour, og da bruker jeg NYX sin Wonder Stick. Min er i fargen Deep. Nå skal vi bake litt, og da bruker jeg mitt favoritt setting powder. Dette er da Laura Mercier sitt setting powder i Translucent. Så imens vi da lar dette her sette, så skal jeg ta og bruke den nyeste paletten mitt fra Urban Decay. Dette her er da Naked Heat, er det vel, fra Urban Decay. Og den har så utrolig mange fine farger i seg. Det er helt sinnssykt, jeg bare elsker det. Jeg tror egentlig at jeg bare går for en helt, helt, helt vanlig basic look. Ikke noe biggie, så da starter jeg bare med den lyseste fargen, og bare legger det som en helt vanlig base på øyelokket. Deretter så går jeg over med en litt rødere farge, og legger det opp i creasen bare. Så går jeg over med en litt mørkere farge, og så plasserer jeg det helt ytterst, og litt opp i creasen. Og så tar vi litt skimmer og plasserer det akkurat opp på øyelokket. Nå som jeg har baket en stund, så er det på tide å børste dette her bort. Deretter så skal jeg konturere, og da bruker jeg Kat Von D sitt Shade & Light palett. Og så skal jeg ta og bruke disse to mørkeste fargene her og konturere. Etter så bare blender vi dette her ut, og da bruker jeg bare en stor kost. Dette her er en fra Elf. Deretter skal jeg ta og gå over med den gule lyse fargen her, og plassere det akkurat opp på nesen. Og nå skal vi ta og konturere skinnbeina, og litt opp i panna, og ned ved skjeven. Og til det så bruker jeg en kost fra NARS, og blander det sammen med de to fargene. Nå som jeg har konturert, så skal jeg blende ut litt, og da bruker jeg en litt større kost. Og som bronzer så skal jeg også bruke Too Faced sitt Dark Chocolate Soleil Deep Tan Bronzer. Dette her har jeg brukt så mange år nå. Jeg elsker det fortsatt like mye. Den bare liksom smelter seg inn i huden. Jeg synes at den er så utrolig god. Og til blush så skal jeg bruke NARS sin Orgasm Blush.
Deretter så skal jeg ta og gå over til highlighter, og det her er noe jeg synes er det vanskeligste hver gang jeg skal sminke meg. Det er å finne ut av hvem highlighter jeg skal bruke. Så jeg har valgt ut 5 stykker her som jeg har lyst til å ta og vise dere, sånn at dere kan se mine favoritt-highlightere. Dette er da Urban Decay sin Afterglow. Den her har da 4 forskjellige, og jeg pleier å bruke disse to, for jeg synes at de er liksom min beste og fineste gløden. Deretter så er det Becca sin highlightere. Dette her er Moonstone, og jeg synes at den er så sinnssykt fin. Og så er den til fra Becca. Dette her er da Champagne Pop. Den også synes jeg er helt sinnssykt fin, så hvordan man skal klare å velge, det vet jeg ikke. Om du har muligheten til å kjøpe denne her, så sier jeg det bare, det burde du, fordi at denne er helt sinnssykt fin. Dette her er NARS sin Albatross, og den smelter seg liksom i huden. Den siste er da Too Faced sin sånn... Nei, nå skjønte jeg faktisk ingenting. Den bare datt ut. Det ser ut som noe smelter liksom, jeg skjønner ingenting. Jo, så den siste, det er da denne her. Love Light, You Light Up My Life. Dette er en gull highlighter, og den er utrolig fin. Men den kan jeg også legge til siden akkurat nå, fordi at den datt ut. Jeg tenker at jeg går for disse to, at jeg bruker både Moonstone fra Becca og Afterglow fra Urban Decay. Og da har jeg 2 favorittposter til det her også. Dette her er da 125, tror jeg det står, og 165, jeg er ikke sikker. Jeg synes at begge to er gode på hver sin måte, men den her, som er litt bredere, den er litt lettere å blende ut. Og så kan vi gå over til Urban Decay. Da bruker jeg Bliss. Så tar vi litt på nesa og neseryggen. Nå skal jeg ta siste finish med øyeskyggen, og da tar jeg litt av disse to mørkeste, rødeste fargene her, og legger det under øyet. Helt til sist, litt grann highlighter inni øyekroken. Og så tar jeg litt av mascara. Nå har jeg krøllet vippene mine, så det er litt vanskelig å få på mascara. Så det aller siste jeg skal ta av sminkprodukter er da leppene mine. Og da bruker jeg Kat Von D sin som lip liner og liquid lipstick i Bow and Arrow. Og så da tar jeg litt av denne liquid lipsticken her. Og så det aller siste jeg skal gjøre da, er å bruke Urban Decay sin Chill Setting Spray. Så dette her er da den ferdige looken, og jeg håper at dere likte den. Jeg håper også at dere liker sminkelooker, og at jeg kanskje burde ha flere av de. Så om du har lyst til det, så er det bare husk å legge en tommel opp. Og husk å abonner på kanalen min, fordi at når jeg får 10.000 abonnenter, så skal jeg ha sminkekolleksjon. Så da får dere se alt. Uansett, så håper jeg at dere likte denne videoen her, og så snakkes vi senere i den neste videoen min. Ha det!